Teppet går opp for en ny utgave av 20 spørsmål, faktisk program nummer 136 til alle som har en viss interesse for statistikk. Ja, helt sikkert. Og I dag så har vi med oss en debutant, Kjell Grytdal fra Hovin. Ja, tusen takk! Ja, jeg tenkte ikke på programmet her nå, altså. Men du har også vært en debutant, og hvis vi skal snakke om debuter, hvordan debut det du husker på med størst glede, Kjell? Jeg kan ikke tenke, kommer jo noen med noe glede. Nei, det kan ikke tenke med. Ja, men du har debutert. For eksempel, kommer du her første gangen du sto på en scene og spilte med gitar? Ja. Ja. Hvordan har du det innom skjortkraven da? Du, jeg vet jeg var til stes, men for øvrig så vet jeg ingenting. Akkurat. Anne, du har også vært debutant. Jeg har vært debutant på så mangt, jeg. Ja, men vi holdt det. Det holder vi unna her nå, vet du. Nei, men jeg tenkte på, hvordan følte du det når du fikk din første boka som du skrev i hånda? Nei, det var ganske deilig, ja. Jeg husker det kom bare ett eksempel først, da, som hadde hentet på postkontoret. Jeg husker jeg var for så langt å gå til postkontoret, for jeg skjønte hva det var. Tenk deg trykt opp boka I ett eksemplar. Ja, ja, ja. Hvordan forlag var det? De regnet ikke med at jeg skulle selge så mye, da. Nei. Når var det? Og i 86, ja. Akkurat. Ja. Debuten. Så du har vært en kortfattet forfatter I snart 12 år, du altså. Ja. Jan Borseth, ja. God dag forresten. God dag, god dag. Ja, hva var din debut? Oi, nei, det var vel sånn 5-6 års alderen. Det har jeg hørt om, det har jeg hørt om han var I Elvrand og spilt I bryllup. Berätta, Karl Oskar, berätta. Nei, jeg kommer I hvert fall på første dansefesten jeg spilte på, for da var jeg så nervøs at jeg sprang ut og inn fra scenen I en hel time før jobb. Ja, og pesa. Yes. Og så... Var jo konfirmert da, forresten. Ja, helga etter. Og så spilte seg en gitarrist som var en garva kar med lang fartstid, da. Og han skulle jo duppe med på det opplegget. Og så sto vi der, og så spilte vi, startet med lørdagsvalsen av Kalle Jularbo, og så kommer en lirkan bortåt med sånn, du, smekken din oppe, sånn. Og så har du trekspill I mellom. Ja. Litt så enkelt å se det. Men du, var ikke du så liten at trekspillet kom ned om... Nei, jeg husker ikke på det, men det, ja. Det ja, men det kunne var faktisk, jo være sant, altså. Ja. Det kunne jo være noe annet som var så lite at det ikke spilte en råd. Jeg har aldri spilt lørdagsvalsen så kort. Nei, akkurat. Kort lørdagsvals. Svanin, når debuterte du på Epleslang? Det har jeg aldri gjort. Aldri debutert? Nei. Du, lande huvet til sånn. Er det sant, så fortjener du virkelig en applaus. Ja. Hæ? Men det ikke sent. De ferdig på Epleslang på landet, Sten. Å, jo, da det er det. Mine barn gjør det, for eksempel. Jeg gjorde det. Det jo meningsløst. Ja, det meningsløst, ja. Og inne fikk du jobb I NRK. Ja. Men ellers har jeg debutert på scenen, og da var jeg heksa I Snehvit og I Sydverket. Og jeg ønsket å være prinsessa, og fikk ikke være råd. Sånn det. Verden urettferdig. Ja, bestemt. Men apropos dette med debut, jeg vet ikke om dagens første oppgave kanskje litt aktuell I så måte. Sugemerke. Sugemerke. Den konkret, dyrer ikke ett ord, og den Harald Berge på Heimdal, en trofast innsender, og da det bare å... Det en førstegangsforetelse som blir foretatt av et menneske, det altså. Jeg kan jo få en liten applaus på. Men, for å si en ting, det trenger ikke være noe førstegangsforetelse, men det kan være det. Ja, det et menneske. Ja, det bare ett eller to? Nei, det må helst være to inn I bildet, bør det ikke, ja. Oh, ja. Ja. Så har det noe med forplantning, kanskje, da? Nei, og nok en gang kommer det der med ja, forplantning. Ja, men litt på kanten har det med å gjøre. Nei, det på kanten, da? Nei, da, nei. Er det med giftemål, da? Giftemål? Foregår det innhuset? Det kan gjøre, ja. Det kan foregå innhuset. Det kan foregå av hvert kjønn. Vi kan jo for sømmelighetens skyld si at det et av hvert kjønn, da, ikke sant? I disse tider så vet man jo aldri, nei, men vi sier det sånn. Nei, det var det sømmelige hvis det var det to og kvart, da. Ja, den debatten tar vi ikke. Jeg synes vi skal ta med oss en yppelig anledning og ta det. Ja, om, må de fjerne tekstilene for å foreta seg det her? Ikke nevneverdig grad. Det går bra nesten med litt rann hjelp. Undertøy? Bare undertøy på? Nei, det går godt å gjøre det med undertøy. Ja, yes. En sånn solingsantrekk da, det mest egnet av det? Der, solingsantrekk kan det godt forekomme. Ja, men ikke på vinterstid da. Shorts med knestrømpa? Går det an med full vinterplagg på da? Nei, i hvert fall hvis du har på sjef og vinterunderlang. Olufhuv og botta så blir det litt vanskelig. Det noe amorøst. Ja, det vel litt amorøst. Yes. Foregår det der ovvomsneppen? Og I det grensetraktene der, stort sett. Ja, det er en kvinne. Hva sa du? Kvinne? Ja, ja. Kjone, ja.
Hva? Kjone? Ja. Kjone, det sånn som du gir kretter og maser. Nei, sånn småklinning, det. Ja, du men skal ikke tøye den kjoninga for langt. Men du, Anne, synes jeg var begynner inne på det. Klinning, kyss og klem, altså. Ja, du begynner nærmest, ja, riktig. Omfavnels, da. Ja, det kan... Eller er det ordentlig klinning, tungekyssing, ordentlig kyssing? Ja. Klinning? Type sånn bassmessen på TV. Smellkyss, da, ikke smellkyss, og vi kom opp i 14. Men det et sånn uttrykk som kan sammenlignes litt med smellkyss. Ja, det veldig... Hva? Sugemerke? Ja! Vet du det jeg aldri hadde? Nei, du har blokka meg på brunkrem, en perro, det er altså. Gjorde du det? Det er noen som, det er noen som for å gjøre seg interessant setter på seg bare støvsuger nå, vet du. Ja, ja. Men det var holdt altså til 15, og ikke noe krus, Harald Berge, og ikke noe sugemerske ble det heller, så vi må dessverre la kruset, det blåe, stå trygt og rolig, men det var en ordentlig oppgave. Ja, er det noen som drar kjensel på neste oppgave, da? Ikke vet jeg. Sylfest strutle. Sylfest strutle. Jeg må si abstrakt, dyrer ikke mer enn ett ord, og det er en B. Gustafsson, fornavn ukjent, B. Gustafsson på Ranheim som har sendt oppgaven. Vær så god. Tre ord. Du sier tre ord, det skulle du aldri sagt. Nei, to. To ord, riktig. Ja. Ok, og det er dyre, det er menneske. Er det noe dyr med forresten? Ikke noe dyr med. Nei, det er et menneske, det er ikke sant? Det er et menneske. Ja. En handling? Ikke en handling. Det er et spesielt menneske. Navnet på den, navnet. Ja. Nei, men jeg må ta abstrakt, så kan det ikke være ordentlig navnet. Da må det være noe tullnavn. Ja, skor da. Ja, altså, for et resode. Er det en tegneseriefigur, kanskje? Ikke tegneseriefigur. Et rollenavn. En nordmann. Det er ikke han Sivert ut på begynnelsen. Sivert Kvaksvik. Sivert Kvaksvik er det ikke. Bør Børsson, da? Ikke Bør Børsson. Er det Trønder hele tatt? Er det noe som... Ikke Trønder. Ikke Trønder. Oslandser. Men det er et spill. Det er et sånt teater. Var han kineser, sa det? Hva? Er det et teaterstykke om denne figuren? Ikke teaterstykke, så vidt jeg vet. Nei. Men du spør om den var fra Oslo. Oslo-hitt. Spør du om rollefiguren, han som gjør rollen? Det er rollefiguren, da. Rollefiguren er ikke Oslo, nei. Nei, men han som gjør figuren, han er oslovenser. Det må vi kunne si, yes! Og de sier at han, så vi rekker med at det er en rollefiguren. Er det nulevende? Høyeste grad. Er det Marre Fleksnes? Ikke Marre Fleksnes. Er det for barn? Om det er for barn? Ja. Nei, jeg tror først og fremst det beregner for oss voksne, ikke? Yes. Ja, men flirer vi? Det gjør vi. Gjør vi det? Ja. Oi. Ja, da er det noe på nynorsk. Er det en tigger som Vesenlund gjør? Ikke Vesenlund, og vi kom på 19, men... Jon Eikemo sin... Sande... Nei, farsken. Jeg skal aldri gå på fylla meg. Ja, tror jeg. Men, ti sekunder, rollefigur. Til Jon Eikemo nå, som han skal begynne med nå. Nei. Du kan si at jeg glemmer Jon Eikemo. Ja. Han var osloenser, altså. Skrøpt opp til Bikrus uansett, for dere har kommet i 19 og klarer ikke, men det er en kar som Harald Eide Sten... Akkurat, han, ja. Snusne i turken. Ja, turiskjæpen. Strutle. Sylfest. Strutle. Sylfest strutle. Ja, men det var for mye hjelp, så kruset vi sikkert. Sylfest strutla, han som er så nynorsk. Ja. Det er ikke enkelt for den som har hørt han der. Nei, har du det, ja? Ja, får ikke den der. Nei. Men du, det blir krus, Gustafsson. Alright, neste oppgave frarådes. Alfall for deres sted. Vær så god. Mm-hmm. Løvetemmer. Løvetemmer. Alle gjør det morsomt, da. Ja, morsomt og morsomt. Det kan vi diskutere etterpå. Konkret, dyrrike i dobbelt forstand, merker dere den. Et ord. Inger Kvitland, og hun bor på Kvål. Kjenner jo Kjell? Nei. Si nei for sikkert skyld. Ja, jeg sa det. Ja. Men altså, det her må være noe som publikum kan gjøre det da, men ikke oss. Ikke vi? Hva skal vi svare på det? Du sa jo det. Var det skivebom? Jeg tror vi sier skivebom, ja. Dyrerike, to ord, eller i dobbelt forstand, hvor det handler om et par. Menneskedyre, da? Hva? Menneskedyre? Ja, det er jo oss, da. Ja. Men siden det er dyrerike i dobbelt forstand, så må det være både dyr og mennesker. Yeah. Men, når du sa at det frarådet, så er det at vi er for gammel, vi har det. Det kunne jeg aldri ha tenkt på. Nei, noe med natten. Altså, det du frarådet. En situasjon? Skapte vesna? Nei, ikke skapte vesna. En situasjon som er veldig negativ. Nei, det er spørsmålet for hvem? Det du frarådet er for eksempel ekteskap mellom en bergskimpanse og et menneske. Ja, for det er jo ikke mer enn 2% forskjell på DNA-molekylet vårt.
Du, nå, ja, nå, jeg synes jeg, vi tror jeg er litt på ville veier. De to prosentene er utrolig. Nå forstod jeg nå hva du snakket om. Men nei, det var jeg klar over for en spor, at du ville ha skjønt det. Derfor skal du få en kur tilbake. Takk. Ja. Men det er noe som omhandler både mennesker og dyr der da. Helt precis. Skal vi si tilstand? Det er noe som ikke skal gjøre. Handling, ja, riktig. Handling. Men ikke noe på sirkus. Sirkus er det bare mennesker og dyr. Ja. Ja. Sånn arien. Opptreden. Foregår det her i Saflisa da? Ja, det kan foregå i Saflisa, yes! Slangemenneske! Så, ser du på meg nå? Slangemenneske, det var nummer 8, men det var feil. Men det en eller annen som inn i sirkus, Mannersen. I Mannersen. Her er det både dyr, hester og trapesartister. Altså, klovn da? Ikke klovn, men det kommer opp i 9. Er det ikke? Sier du? Elefanter. Det sa du, men det var feil. Ja, men er det et navn på et av numrene? De liksom helt på med øynene der? Ja, navnet på nummer, eller mer enn... Det er dyret som er der. Er det et, skal vi si, villdyr med klør? Løvetemmer! Der kom det faktisk på 11, løvetemmer, og det frarådet at dere begynner med. Ja. Hvorfor det? Ja. Du er jo flink til det, og du. Ja, jeg har en katt som er så snill. Ja. Da tror jeg neste oppgave heller passer på dere. Har jeg inntrykk av. Passer på oss. Da har jeg nummer 2. Høneblund. Høneblund. Da har det noe med dumhet eller skjønnhet å gjøre. Så feil kan man ta. Eller rettskap. Og denne oppgaven er... Den er vel konkret utgangspunktet, men selv uttrykket er abstrakt. Nei, det begynner å bli vanskelig, ja. Utgangspunktet er konkret, men uttrykket er abstrakt, sier jeg. Ok, ok. Yes, dyrerike, et ord, Agnes Granholt, og hun bor i Hasselbakkeveien 3 på Ranheim. Det er jo ordtak det her, da. Ordtak er det ikke. Nei. Det er et verktøy, jeg har egentlig vært et verktøy, så kaller vi folk for det. Det her er ikke en god benevnelse. Fullstendig bom. Det her er ikke en god benevnelse å ha på seg. Jo, det er storvemma der. Er du her? Det er ikke betegnes på noen folk. På dyr? Ja, det er dyr da. På dyr? Ikke betegnes på dyr heller, men betegnes på noe som sitter. Noe som sitter en plass? Nei. Ja, du kan faktisk sitte også med dette. Ja, du kan faktisk sitte. Det betegnes på mye link der, altså. Hva? Med dette, var det du sa? Ja. Sette med det. Med det her uttrykket. Men det er noe du bruker her da. Ikke noe du bruker. Nei, det er noe du gjør. Noe du gjør, riktig. Ja, men det er noe som gjør det. Det er mennesker som gjør det. Gjør vi det her ved festlige anledninger? Hva sier sånn? Da blir vel festen, da er jo en festbremt. Har du noe toalettaktivitet å gjøre da? Har du noe med toalett å gjøre? Men det har med gravalvorlig handling å gjøre. Å, tøys. Sett noe tokere med herre for seg selv da. Han er en fest. Men sett noe tokere med seg selv. Nei, feil. Det er det for seg selv. Og jeg overfor landet. Hvis han gjør det her, så var han en festbremt, sånn. Ja, det sa jeg. Ja. Det står jeg på. Hvorfor er det kjedelig da? Det er kjedelig da. Ja, men en dårlig til dans. Nei, jeg får høre det, at det er en festbrems på den grunnen. Ja, men det er fordi du står og spiller til dans. Det er for at du prøver å danse der. Nei, du, det var fullstendig feil, Jan. Så var det du. Ja, det er kjedelig. For hvem? Den som holder på med her, og tukler med deg. Ja, kanskje kjedelig. Det er kanskje mer kjedelig. Ja, det er sånn som er vi nødt til å gjøre, da. Kanskje mer kjedelig for de andre enn er det ikke. I hvert fall hvis det skjer på fest. Ja, driver du med det her liksom overalt? På bussen og... Det kan jeg naturligvis ikke... Ja, på bussen! Er det sånn at det er veldig egoistisk å gjøre det på? Men ikke på toget? Jo, på toget og bussen. Sitte og lese da, eller noe? Sitte og søv da. Å, snorke! Ja, det heter seg, ja. Men det er jo ikke... Sov med? Sov skal vi lese her, ikke sov. Ikke sov. Men... Høylytt snorking. Nei. Nei, det er bare ett ord. Snorking er ikke... Døs. Ja, sånn... Drømme, ja. Men drømmer ikke. Slumre, eller... Slumre, ja. Kan det bli forferdelig morsomt på en fest hvis noen sånne er? Ja, det hender seg jo det. Kan jeg ha sløv? Drømme vakkert. Ikke ordet sløv, eller? Nei. Men det her er en person som sitter der og helvsøv og ødelegger festen for de andre mann. Yes! Er det et annet navn på det, da? At den gjør det, der? Et annet ord på det, da? Og der kommer Anne Bia. Men det er da ikke andre ord på det. Sovnstaur. Sovnstaur. Ja, men det var ikke ut. Navnet på den personen da? Nei, på personen, men på den gjør. Trøttfisk da, eller noe? Trøttfisk. Men du skal hjelpe opp litt, da. Jeg er inn på det, men... Det er noe... Skal hjelpe opp litt, da. Det blir antallet krus uansett, så ikke si. Det er et dyrenavn i bildet her. Dovendyr. Dovendyr, det var nummer 18. Det er husdyr, det. Et husdyr, og vi kommer i 19. Er det der? Nei. Sånn som kan stå og søve. Sånne hester som står og søver, eller kyr, eller... Ja... Hva heter det da? Det heter at står du og søv? Er det ku da? Nei, katt?
Nei, du tar deg en liten lur. Høneblund. Ja! Høneblund. Det er til forveksling lik landsmannsson. Det altså, de yes. søer bare med en jævlig gonga. Eller jordmor. Kanskje høneblunden skyldes ja. Dette. Fusel. Fusel. Stress eller noe sånt. Konkret, planterike ett ord. Leif Einar Løseth, han bor på Fannrømmen. Er det noe som har hatt i seg, eller da? Er det noe som har hatt i seg, eller? Det kan jo tenkes. Jeg håper jo ikke, men det kan jo tenkes. Mm. Er det noe som er bearbeidet? Yes. Apotet. Yes. Apotet. Det kan jeg være, ja. Og så inhaleres det. Inhaleres med nasmenu. Det er sprit. Du har pust, det er sprit. Akkurat. Applausen taler sitt tydelige språk. Ja, har vært enig om det nå? At det var... Ja, det navnet på en drinker eller noe. Drinker vel, da. Vi kan opp i fem. Men jeg svarer ja for at ikke du skal misforstå. Ja, men karsk kan ikke reknes for drink. Jo. Nei, det er karsk. Er det en litt sånn grokalibra drink da, sånn mer... Er det sånn dunkerdram? Nå er de på heimebane, hører dere. Ja. Er det sånn dunkerdram? Hva? Dunkerdram? Du, i min uvitenhet om dette emnet, så må jeg spørre deg, Kjell, fusel, hva det er for noe egentlig det? Spør meg. Alle tiden fuseldram. Fusel er jo noen slagstoffer som ikke har fått brent av seg skikkelig. For et apparat er der treffet du eksperten. Altså, Kjell, ikke et par i plasskap. Ja. Og da er det bare å ha litt kokvalgt vann, og så bruk mixmasteren litt av stund. Ja, det en ikke vet, det en våtte, herregud. Da må jeg regne at vi får noe ildsinte brev fra edruskapsnemnda om en mandag. Men den får vi tåle. Jeg har fått verre brev. Ja, bare ikke sældighetsnemnda ringer, så det tror jeg meg. Kanskje det du snakker om nå er det reneste... Sprøyt. Flisespikkeri. Yes, og den oppgaven har vi fått fra Anne Lein, og hun bor i Trondheim. Oppgaven, ja, hva skal vi si da? Abstrakt. Dyrerike. Litt planterike også. Både og. Dyre og planterike. For at det skal gi noe mening. Og ett ord. Ja, vær så god. Nei, det kan jo være så mye rart da. Det kan være så mye rart. Det her er et uttrykk om et plagg eller redskap, det da. Det var nok så feil. Ja. Takk. Ja, men det er et uttrykk om folk da, med noen ting på. Alternativt noen vi ikke på, ja. Nei, vi sier at de... Dyre er det mennesket, da. Hold klærne på. Dyre er mennesket, de som driver på. Og det med planterike, det er ikke beklædningsgjenstander. Det er helt riktig. Men det er bearbeidet treverk. Ja, bearbeidet i beskjeden grad. Ja. Et hjelpemiddel, da, eller et redskap, da? Hjelpemiddel... Men har du det her greiene på det, da? Har mennesket det her greia på seg, da? Nei. Bærene med seg, da? Bærene med deg, en pose, eller noe? Ja, du kan ha det oppi en pose, men som regel så bærer du ikke med deg hele. Har du det på badet, da, oppi et skap der? Ikke så mye på badet. Er det stort det er, da? Nei. Bittelite, så har du det håndveska. Har du det innhuset som vanligvis, da? Ja, det kommer innhuset etter hvert. Går det dit av seg selv, da? Jeg tror du må borre det. Ja. Ja. Men og vi kopper 8. Men da har du behov for det, da trenger du det. Og det er derfor så bærer du det moderne. Inn, for nå trenger du det inn. Ja, så hvis du skal gjøre noen bestemte ting, så trenger du det. Men moderne mennesker bruker ikke det her. Går ut og bruker det. Nei, bruker ikke i hele tatt. På alt annet? Nei. Og er det bønner? Ikke bønner. Ja. Bønner som bruker det. Husk på... Nei, men, altså, husk på abstrakt. Rekner du oss for moderne i denne sammenheng, da? Rekner du oss, da? Vi som sitter her? Nei, dere er jo ikke så galt moderne, da. Så du tror vi bruker det? Du, ja. Jeg bruker det. Men, hør, du bruker Svanille? Ja, jeg bor der. Hør her, for at ikke dere skal komme helt på Viota, noe som jeg føler at dere er feil med, dette er å vandre i kvikkleire, føler jeg. Tåkeheimen. Har du med altså, brennbart? Husk på det, noe konkret som på en måte blir brukt i overført betydning. Men du sa noe, da? Ja, det bruker vi til ved eller noe brenn. Svanlig, du er da ikke så brenn. Nei, det er jo det eneste jeg bærer inn, jeg, pluss. Det er noe brennsel, da. Ja. Tyr i en kubbe eller noe? Og ikke så stort, det var lite, vet du. Nei. Ja, brennbriketta. Nei. Nei, men det er... Gjørskabbe. Hva heter det? Sånn skove? Sånn, ja! Hva heter det? Krusa. Krusa, ja, eller har dere noe med sånn mer... Bruker barske? Normalisert. Kåra, ja. Spon, eller? Spon og paraffin. Er det du legger under veden når du fyrer opp, da? Ja, og det er hvor du legger under veden. Det er krusa.
Paraffin du bruker? Du blander spon med paraffin. Papir. Herlighet. Ja. Det sånne som du ser til å skjære til. Ja, og det... Stikkopptenningsved? Jeg kaller det kruset. Ja, men har du ikke noe mer normalisert uttrykk Nei. På... Nei. Hei, da, det noe normalisert uttrykk på sånt da. Jo, det gjør det, ja. Så, da, har sikkert alle hørt om det. Aldri. Du syns de i salen her at dere litt rett. Ja, sånn, men det med meg også. Ja. Nei, jeg tror det veldig enkelt. For å si små... Ja. Det heter... Fyrstykka? Småvi. Småvi, ja. Og småvi kaller vi... Fyrstykka. Klamp. Hva? Fendingklamp. Flis, ja. Riktig. Ja, riktig. Så var det flis? Nei. Nei, men flis blir kommet... ordet. Spør du om det? Ja. Flisvi. Skal dyret være med her og nå? Hvordan får du til flis, da? Det heter planter ikke, det. Ja, men kommer det av seg selv? Karve opp en kabbe. Ja, riktig, og det det mennesket som gjør. Vi går opp i 15. Det det handlingen du skal frem til nå, altså. Åh, det sikkert spikke, liksom. Ja! Og da... Flisespikkeri! Flisespikkeri, ikke sant? Det var mye hjelp, så kruset skal... Veldig mye forslag, ja. Ja. Du, hvis dere utrolig rask, så skal vi ta en liten sånn ekstra oppgave i dag. Ja, det kommer han på hvilke spørsmål du stiller deg. Ja, det prøver vi her nå. Liten ekstra oppgave. Her kommer den fort og gærlig. Jatsyblokk. Jatsyblokk. Konkret. Planterike, ett ord. Helge Pedersen, han bor i Trondheim. En grønnsak. En grønnsak, jeg liker meg. En blomst. Ikke en blomst. Et treverk. Ja, og utgangspunktet, En pynte. Pynte vel ikke så veldig mye opp? Nei. Men det er en sånn grønn vekst. Ikke overhovedet grønn vekst. Det er laget av treverk. Laget av treverk, yes. Ja, norsk treverk. Gran. Av gran. Bag, en bag. Kan du stå på en seksjon i lyst og gul? Ja, gran har aldri bryr seg om det. Er den her gjenstand stor i forhold til en hommor, da? En hommor, forholdsvis litt mindre hommor, men formet forskjellig. En her, en på stua? Ja, jeg har den halvt på stua. Er det noen sånn utskjæring da? Sånn? Litt utskjæring på den, litt utskjæring. Mangel tre? Mangel tre. Gjærkasse? Gjærkasse? Har du det på stua? Ja, men hun ikke utskjæring på. Men du, jo. Jeg skal hjelpe oss litt, Brian. Han ikke laget av, så det ikke tre i materialet. Han kommer fra tre. Kommer fra tre. Ja, da er det papper da. Det er papper da. Og riktig. Bibel eller noe sånt? Bibelen, den har vi ofte legget på stua, ja, men det var ikke det. Men... Men mot blant bort i forfatterskapet langt at innom tida til det her nå skal vi... Det er vel en forholdsvis ukjent forfatter av det her, ikke? Jo. Men passer en veldig godt å bli bokhylla. Ja, han bør helt stå der da. Du bør helt stå der. Bruker du ha den på kjøkkenet også? Jeg har den ikke på kjøkkenet. Men jeg har den ofte på høtta. Men skal ha sånn hyttebok? En på soverommet. Soverommet har ikke hatt den. Ja, men det... Telefonkatalog? Ikke telefonkatalog. Det er ikke her du bruker på en rullen ut på do, nei. Nei. Ja, men er det ikke slagsbok? Inni nøden så kan du bruke det her på do også. Kokebok, det er avispapper der da. Nei. Kokebok? Ikke kokebok over kokebok. Så er det kokebøkken? Jo, det hender koke der også. Men du... Ja, men det er jo en av plassene for tre. Jo, det henger koke der, ikke? Ja, men du, nå glemmer vi matlaging. Her har du ikke noe, men jeg hjelper dere litt. Jeg har det på høtta der. Tror jeg det mange som har det på høtta, tror du ikke? Og kortstokk! Nå blir jeg nærmere. Ikke kortstokk. Ludo. Ikke ludo, og vi kommer i 17. Men er det ikke så som en kortstokk? Det er litt større enn en kortstokk. Litt større enn en kortstokk. Ja, men er det så spill, da? Ja, riktig, og vi kommer i 18. Og Mastermind. Svarteper. Monopol. Svarteper og... Mastermind. Nei. Domino. Nei. Du gjør sånn. Kaste tre gang. Jatsi. Jatsi. Jeg vil jo ikke si at det står i bokhylla. Det ligger oppe i bokhylla. Jeg bruker rydde litt, og jeg setter det oppi der. Men da detter dem til terningene. Ja, men du kan ikke snakke bare ut ifra deg selv. Og der, dere hører, har jeg litt å stri med. Ta nok, finn til jatsi-blokken. Kast, tre kast, og få jatsi. 50 poeng bonus. Høres igjen om en uke. Ha det riktig bra, alle sammen. Og hør på 20 spørsmål. Det gir en god medisin for sjel og kropp. Musikk